God morgen alle sammen. Det er blitt onsdag 27. januar, og i dag er vi så heldige at vi har med oss Johanna Ridder fra Luftfartstilsynet i Bodø. Men før vi begynner å introdusere Johanna, så skal jeg introdusere dagens tema, for det er noe som opptar mange av dere som sitter der hjemme i dag. Nye droneregler, overgangsregler, forsikringsregler, eksamensregler. Johanna, lista er lang for hva som har opptatt droneoperatørene etter nyttår. Men før vi begynner å snakke om det, mange har ikke hilst på deg tidligere. Kan ikke du kort presentere deg selv? Ja, hei. Jeg er Johanna Ridde. Jeg er inspektør på ubemannet luftfart her i Luftfartstilsynet. Jeg begynte her i sommer 2019 og har siden jobbet mye med implementering av de nye regelverkene. Så jeg skal prøve å svare på spørsmålene deres så godt jeg kan. Det høres fint, for vi har jo juksa litt, Johanna. Vi har jo samlet litt opp, vi har følt med litt både på nettet, og så har Luftfartstilsynet kommet med noen av innspillene på temaer som dere får mye spørsmål om, og så skal vi prøve å hjelpe folk litt på veien. Og det er jo ingen tvil, Johanna, om at siden nyttår så er det mange som har satt seg fore å både gå inn på flydrone.no og prøve å sette seg inn i de nye dronereglene. For å være helt sikker, Johanna, hvis det er noen der ute som enda ikke har fått med seg hovedtrekkene i de nye dronereglene, kan vi si noe bare veldig kort? Hvem gjelder de for, og hvorfor er de nye dronereglene kommet? Ja, så det har kommet nye regler fra 1. januar, og de gjelder for alle som flyr drone i Norge. Og det som også er viktig er at det ikke lenger er skille mellom hobbyflyging og kommersielt flyging, så det gjelder virkelig for alle uansett om du flyr til hobby eller kommersielt. Og det har kommet to nye kategorier, åpen kategori og spesifikk kategori. Og for de fleste som vil utføre enkle operasjoner er det åpen kategori som er viktig. Og der kan man gjøre alt selv på nett på den nye plattformen flydrone.no. Men spesifikk er mer for de som vil utføre mer komplekse operasjoner med høyere risiko og som krever godkjenning fra oss. Ja, men så bra. Du, og der er du inne litt egentlig på et av kanskje de aller første spørsmålene vi kan ta tak i her, Johanna. Altså, hvorfor har man egentlig fjernet dette skillet fra hobby og rekreasjon? Det er jo mange der ute som oppfatter seg selv som, jeg skal jo bare fly en drone for gøy. Hvorfor skal man da måtte nå registrere seg inn i denne nye fellesportalen? Hvorfor er dette nødvendig? Ja, grunnen til det er jo at for en tredje person som kan bli utsett for fare for en droneoperasjon, er det ikke viktig om formålet med operasjonen er hobby eller kommersielt. Det som er viktig er hvor stor risiko operasjonen innebærer. Og det er det ikke så viktig om det er en kommersiell operasjon som har lav risiko, eller en hobbyoperasjon som kanskje har høy risiko. Så det er risikoen som er avgjørende hvor mye krav som stilles til operatøren. Men hva om jeg flyr en sånn på dette her? Den veier vel kanskje sånn 100-120 gram eller noe sånt. Må jeg fortsatt registrere meg hvis jeg bare skal fly noe sånt som dette for gøy? Ja. Rett og slett. Hvis den har kamera, ja. For det har jo den her, vet du. For der ja. Er du inne på akkurat det der lille skillet. Den har kamera, men... Ja, for vi får også spørsmål fra folk som har en liten drone og som filmer. Og så har de andre som vil gjerne vite hvem er det egentlig som filmer der med en liten drone. Og da er det viktig med registrering. Nettopp. Så det er grunnen da til at EU har... For jeg så på nett at på grunn av dette her kamera her, så... Er det egentlig forskjell? Så hadde han ikke hatt sensor, så hadde det vært kanskje da leketøy under 250 gram, om man ikke hadde trengt å registrere seg. Ja, det er helt rett. Så reglene er at man må registrere dronen hvis dronen veier mer enn 250 gram, eller hvis den har kamera, så må operatøren registrere seg. Nettopp. Så kamera her, det er jo den store forskjellen. Ja, men så bra. Du, da fikk vi avklart litt med det samme. Du, Johanna, jeg ser at det er mange spørsmål i forhold til dette med overgangsreglene. Og det er jo, var jo nesten 6000 operatører per 31.12. som var registrerte operatører i 2020. Jeg vet at det er noen spesielle overgangsregler som gjelder for de. Kunne vi kanskje begynt med å repetere noen av de viktigste reglene som gjelder for disse operatørene? Altså de som hadde operatørtillatelse når fjorårets kalender fortsatt var endelig. Ja, så portalen for registreringen har jo åpnet nå 1. januar, men de som har operatørtillatelse fra før, så RO1, RO2 eller RO3 operatører, har ett år på seg for å omstille seg til de nye regelverkene. Så frem til slutten av 2021 kan de som allerede har tillatelse fly på de samme reglene som gjaldt før. Men
Registreringsplikten kommer litt tidligere enn slutten av 2021, også for AO1, AO2, AO3-operatører. For den er hjemlet i basisforordningen, som enda ikke er vedtatt i Norge. Så nå er basisforordningen tre kraft i Norge, må også AO1, AO2, AO3-operatører som flyr på overgangsordningen være registrert i portalen. Og det er forventet om omtrent et halvt år. Så alle som har mulighet til det kan bare gå inn og registrere seg allerede nå. Der slipper man å tenke på det. Nå er basisforordningen tre kraft, må jeg være registrert. Men det er ikke plikt for det før denne basisforordningen har kommet. Ja, det er et viktig poeng det du nevner. Så altså, en, hvis du har gyldig godkjent operatørtillatelse fra i fjor, så kan du operere på den ut 2021, men du må registrere det en eller gang i løpet av 2021 i den nye portalen. Men det som jeg lurer på da, hvis nå noen som sitter på en gyldig operatørtillatelse går inn og gjør dette, de blir jo ikke automatisk registrert i den nye kategorien. De vil jo fortsatt beholde operatørtillatelsen i gjeldende kategori de har, ikke sant? Ja, det er rett. Så selv hvis en for eksempel AO2-operatør nå registrerer seg på flytrone.no, kan den operatøren fortsette å fly på den gamle tillatelsen sin frem til slutten av 2021, med mindre operatøren melder til oss at han ikke lenger ønsker å fly på den. Ja, nettopp. Og der er du inne på neste spørsmål også som kom inn, og det er jo dette, hva skal de gjøre hvis de skulle ønske å sånn sett melde egentlig overgang? Går det automatisk ifra å være, la oss si, RO1, RO2 til det nye? Eller er det sånn en manuell prosess hvor de må melde egentlig si, nå vil jeg ikke lenger være RO1, jeg vil gå over da til Open og hva enn du måtte velge i dette, eller spesifikk for eksempel? Hvis man vil fly på de gamle reglene helt til slutten av 2021, da trenger man ikke å melde noe inn til oss. Men hvis man vil slippe å betale årsgebyr for 2021, fordi man vet at man allerede vil gå over til åpen eller spesifikk kategori, da er det viktig at det meldes til oss så fort som mulig. For ellers blir man fakturert også årsgebyr for 2021. Ja, nettopp. Så hvis du skal unngå årsgebyr, meld ifra rett og slett. Ja. Er det satt noe dato for når den fristen er, eller må vi komme tilbake til det? Jo, det er en frist. Ja, slutten av januar. Okay. Ja, det er jo ikke mange dager til, så dette her er kanskje en fin anledning for de til å minne seg på det. Så vil de spare årsgebyr i RO1 eller RO2 og skal over på nytt regelverk, da er det siste sjanse for de nå i januar altså. Dette gjelder for RO2 og RO3. Ok, RO2, RO3, ja. Du, jeg vil jo foreslå, Johan, at hvis det er noen dette er gjeldende for, at de klikker seg inn på nettsiden til Luftfartstilsynet eller tar kontakt med dere for en endelig avklaring, så er vi sikre på at ikke vi ikke sier noe feil akkurat på det punktet der. Men det var nyttig, rett og slett. Du, og så fikk vi et spørsmål også her, Johanna. Jeg skal lese det høyt her. Vi er et reklamebyrå som har tillatelse til å operere i RO3 og har tre piloter i dag i OM-en. Disse tre pilotene kan med overgangsreglene fly i henhold til OM-en per i dag ut 2021, og det har vi jo svart på at det kan det. Men hva om vi altså får da nye piloter? Er det sånn at man fortsatt da reviderer OM-en og egentlig sender den inn og tar inn nye piloter? Ja, så lenge de flyr på de gamle reglene gjelder alt som før, så da må pilotene meldes inn til oss, og de må faktisk også ta fortsatt den gamle droneeksamen på trafikkstasjonen, den er fortsatt tilgjengelig. Så særlig i disse tilfellene er det jo nyttig kanskje å vurdere, nå er det kanskje lønner seg å gå over til de nye regelverkene, at man slipper å ta eksamen to ganger i løpet av så kort tid. Ja, nettopp. Så med andre ord, altså business as usual, forhold deg til eksisterende prosedyrer, oppdater OM, send inn eventuelt endringer, og det gjelder jo ikke bare piloter, det gjelder jo også droner, og da kan vi kanskje komme med en liten oppfordring også til, de ikke glemmer å melde inn både piloter og også droner hvis du gjør endringer i operatørtillatelsen din, spesielt hvis du har RO2, RO3, og sender det fra deg. Ja, men så bra. Du, er det noe annet, Johanna, på overgangsregler du tenker vi bør melde fra om? Jeg kom i gang tidlig med å søke om tillatelse, hvis dere tenker å søke om spesifikt tillatelse. For vi forventer jo at det er mange som til slutten av 2021 begynner å tenker å fly i spesifikk kategori, og da blir det plutselig veldig kort tid for å få behandlet alle søknadene. Så fort som mulig søker om spesifikk kategori, helst et halvt år før utgang av 2021. Du, er det noen som allerede nå har sendt inn søknaden til, eller? Ja, vi har fått noen. Ja.
Ja, hvordan er det å begynne å behandle disse? Dette er ikke noe vi har forberedt å snakke så mye om, så du får dele det du kan, men hvordan er det å starte for dere som saksbehandlere på et nytt regelverk? Nei, det er jo også en opplæringsprosess for oss å se hvordan det fungerer, så ja, vi får se. Tar det lang tid? Det vet jeg faktisk ikke. Vi har fått noen omfattende søknader, men det er mer operasjonen som gjør at det tar litt tid. Så ja. Nei, vi får se. Ja, det er kanskje de som har hatt mest grunnlag for å trenge tid, som også er tidlig med å sende inn da. Ja. Ja. Ja, men det er bra. Du, vi må over på andre ting også. Jeg lurer på om vi skulle gå, skal vi gå, du skal få lov til å velge, skal vi innom kurs eller reglene først, Johanna? Nå er det du som velger. Det er samme for meg. Ja, det, da tar vi kurs. Du, et av spørsmålene her, må man ta A1, A3-kurs først og så A2 etterpå? Eller går det an å ta A2 direkte? Det er jo tenkt sånn at man først tar det grunnleggende kurset, A1 og 3, og så at en er tre eksamen, og så øver litt og fly, og så tar A2-kurs, og så A2-eksamen. Men teknisk sett er det mulig å ta A2-kurs med en gang, hvis man ønsker det. Så med en gang man er registrert, får man tilgang til A2-kurser, og det er ingenting som teknisk er imot at man bare går inn på den direkte. Ok, så du kan, men oppfordrer til å sette seg inn i også det som er i A1 og A3-kurs, og få litt øver også. Man får heller ikke fly i A2 før man har tatt A1 og A3-kurser. Så. Nei. Det henger sammen. Og så er det spørsmål, logger man seg inn med bank-ID for å ta eksamen? Ja, det gjør man. Eller min ID, men gjennom ID-porten. Ja, nettopp. Så da må man identifisere seg og så videre. Det er bra. Og så er det et spørsmål, og dette er litt sånn en klassiker, Johanna, som går litt gjerne i segmentet både på RO2 og RO3. Det er en som henviser til at man har flyttet i mange år og brukt både mye tid og penger på godkjenninger, årlige gebyrer, operasjonsmanual og så videre. Og man egentlig spør litt grann om man her må begynne på blanke ark. Og det henvises til at operasjonstypene er innenfor eiendoms- og næringsfoto, og da veldig ofte med fravikning av paragraf 51 i dag. Hva er det egentlig som man kan ta med seg videre? Man altså tenker at man har investert såpass mye over tid. Har man noen rettigheter og noe som man tar med seg, eller er dette glemt nå? Man har jo erfaring fra før, og det er jo nyttig uansett. Men hvis man virkelig ser på papiret, er det som om man starter fra blanke ark, så man må ta de nye eksamene, for da er det mye nytt med de nye reglene. Men selvfølgelig, hvis man har tatt droneeksamen fra før, kan man jo veldig mye allerede om det generelle, om dronesystemet og så videre, at det er mindre forberedelse til eksamen. Og det samme gjelder med operasjonsmanualene. De må sendes inn på nytt, og de må oppdateres og tilpasses til nye regelverket. Men hvis man allerede har prosedyrer og sjekklister og så videre fra før, kan man jo gjenbruke de også. Ja. Og der kan vi også nevne, Johan, at vi har et pågående samarbeid med dere som ikke er avsluttet i forhold til å se på hva av den eksisterende strukturen for både RO2 og RO3 kan eventuelt overføres inn mot det nye regelverket for å se på om det er deler av oppbygninger som kan brukes, slik at det som man påpeker her eventuelt kan videreføres. Vi vet jo at det finnes veldig mye kompetanse som er bra å ta med seg, også risikovurderinger og risikoanalyser som er blitt gjort. Spørsmålet er hvordan det ser ut i forhold til møte med det nye regelverket. Men der må vi kanskje få lov til å komme tilbake med mer informasjon når vi har kommet litt videre. Det er jo tidlig i prosessen, og fordi dette gjelder, så er det jo ikke sånn at dette er noe de nå 27. januar må presse gjennom. Jeg vil tippe at i løpet av en tidlig vår så har vi kommet kanskje i fellesskap sammen til en klarere retning på hvordan dette kan håndteres for de. Det er jo mye som var ganske like i søknadsprosessen for spesifikk kategori som det var tidligere med AO2 og AO3. Det er virkelig risikovurdering som nå må lages med SORA-metoden som er den største forskjellen og gjør at mange må gjøre endringer. Ja, ikke sant? Og det med SORA er jo det store spørsmålet. SORA eller ikke SORA? Så får vi jo se hva man lander på. For enkelte vil det også være kanskje aktuelt å vurdere om andre alternativer kan etableres og finnes også.
Så var det et spørsmål som ikke egentlig kanskje er et veldig enkelt svar på, eller en veldig enkel fasit. Det er en som henviser til at han er en RO3-operatør i dag, og lurer på om det sånn automatisk med å være en RO3-operatør finnes naturlige kategorier han skal inn i. Det er det vel ikke. Du nevnte tidligere at for veldig mange så vil de gå inn i open utifra kanskje volymet og det man skal gjøre, men for de klassiske RO3, er det noen sånn trakt dere tror de kommer til å gå inn i? Det er vanskelig å si, for det avhenger jo veldig av operasjonstypen og hvilken trone man flyr. Men i utgangspunktet kan man jo tenke at open kategori er mer for de som tidligere var kanskje RO1, mens spesifikt er mer for de som tidligere var RO2 eller RO2 eller RO3. Men det gjelder ikke alltid, så det kommer an på operasjonstypen, om man kanskje kan utføre noe som tidligere var RO2 og RO3 i open kategori nå, eller noe som tidligere var RO1, kanskje i spesifikk kategori. Du, nå må du hjelpe meg litt, Johanna, for her husker ikke jeg egentlig alle detaljene selv, så det er så godt å ha med det som ekspert, men jeg mener å huske da vi snakket med Line og Hans Petter før jul om dette, så prøvde vi å nøste litt opp i sånn dette klassiske eksempelet, at man ønsker å fravike dagens tradisjonelle minsteavstander i henhold til det tidligere regelverket for RO3, og fly gjerne over folk, og tenke seg til hva er den letteste veien operasjonelt. Og da fant vi ut at hvis de kan greie seg med en drone under 250 gram og utføre dette, så kan de altså komme, var det ikke inn i A2 som gjorde at de i tilfelle kunne fly, ikke planlagt, men de kunne fly altså da over folk og objekter. Ja, det skal jo egentlig ikke flys over personer uansett, men uten noen faste sikkerhetsavstander kan man fly i denne underkategorien A1 i åpen kategori. Som sagt, helst ikke over andre personer, men det er opp til 500 gram, en drone opp til 500 gram i disse overgangsklassene frem til 2023, kan man fly uten en fast sikkerhetsavstand i underkategori A1. Og over det er det denne underkategorien A2, men der må man holde 50 meter avstand. Ja, og det er jo den 50-metersregelen som er vanskelig for folk å holde da. Men da høres altså ut, da sa jeg feil, så det var veldig fint at vi fikk rydde opp i det, men altså A1 Open frem til 2023 med droner under 500 gram altså, men ikke planlagt over folk. Nei, man skal virkelig helst ikke fly over andre personer som ikke er involvert i operasjonen. Ja, og ikke involvert, det betyr altså etter dagens praksis at hvis du har samtykke fra dem, at de bidrar eller er med i opptaket. Mm. Men gjelder dette samtykke også, sånn som i dag, så har vi jo grunneiers tillatelse, for eksempel på bygg. Er det videreført det samme prinsipp i det nye regelverket? Ja, jeg tenker det. Ja. Så du kan ikke liksom fly over et boligområde eller si med terrasseblokk med droner og komme unna da? Strengt tatt kunne du gjøre det, men det er også noen om personvern og ta hensyn til andres privatsfære som spiller inn der. Så luften eier jo ikke den som eier eiendommen unna. Så, men hvis du tar det av der, skal du få tillatelse, og du skal ta hensyn til andre privatsfære og andre, ja, ta hensyn til andre. Så da er det sikkert lurt å høre med deres eiendom du flyr over. Ja, det er det. Og det er klart at risikoen knyttet til å fly over er jo noe. Men det er jo denne her forskjellen med dette å både operere over og fly over også. Nå skal ikke vi gå i detalj på den biten der, men det har jo vært et høyt debattert tema tidligere også. Spørsmålet er hvor høyt opp kan du fly når du ser at hånda mi går over kamera, men også i forhold til for eksempel hvor lavt er det akseptabelt å passere ting, eller hvor nærme og så videre. Jeg ser at disse minsteavstandene er noe som blir også spurt om også ute i naturen. Men bare for å avslutte det vi snakket om, så hvis vi tenker en klassisk RO3-operatør i dag, så er det letteste veien rett og slett å bruke en drone under 500 gram. Men sett at de ikke skulle gjøre det, da havner de vel egentlig lett i spesifikt hvis de skal planlagt fly i nærheten eller over mennesker, gjør de ikke det?
Ja, det er sant. For ellers har man med en gang denne 50 meter avstanden i A2. Ja. Det kommer også disse C2-markede droner, som skal ha en sakte modus, og der kan man også i A2 fly litt nærmere, mens man flyr sakte, men det har jo ikke kommet C2-markede droner enda. Nei. Og også der er det bare opp til 4 kilos droner. Ja. Du, skal vi ta det med det samme? For nå nevner du et begrep her som har vært høyt diskutert, og det er jo disse merkinger av dronerne. Så jeg burde jo egentlig skrive her, jeg lurer på om jeg bare skal gjøre det med det samme her. Nå tegner jeg litt grann her. Jeg ikke så god til å tegne, men dette her tror jeg burde være veldig enkelt, Johanna. Skal vi se. Ok. Ja. Dette er begrepsforvirring ute på nettet, altså. Ja. Og dette her i bunnen, CE, har jo ingenting med C som vi snakker om for dronereglene, ikke sant? Nei. Skal vi hjelpe å gjøre en sånn liten oppklaring for de der hjemme? Altså, CE, det omhandler jo noe helt annet. Mens det vi skal snakke om nå er jo såkalt C-merking av dronene som sier noe om det nye regelverket. Kan ikke du forklare, Johanna? Ja, så de nye reglene fra EU som er foreslått er at det kommer marking for droner, og det er C-klasser C0, C1, C2, C3, C4 for åpen kategori, og så C5 og C6 for spesifikk kategori, de standardscenariene der. Og ja, tanken er at de blir tydelig merket med C0 eller C1, eller hvilken klasse de har, slik at man med en gang ser fra C-merkingen av dronen hvilken underkategori, åpen kategori, eller eventuelt standardscenario man kan fly i med denne dronen. Nettopp. Og så er jo det samme spørsmålet som det gjentas der ute på nett. Per i dag så er det ingen droner som foreløpig er på markedet og som er C-merket. Det finnes en hel haug med droner som er CE-merket, men det er ikke det vi snakker om her. Så hvis du leter på droner di og finner ut at den er C-merket, det er da ikke denne kinesisk produserte her som er kjøpt på det elektronikkmarkedet i Kina. Den kan jeg i hvert fall ikke se, han er kanskje det på esker, men selve dronen er ikke merket. Så fremover, så vil, etter reglene går ut, så vil jo denne ha en utfordring. Og det er også et spørsmål som er der ute. Hva med de dronene som da ikke oppfyller kravet til merking etter overgangsreglene? Er det bare å kaste de? Nei, man kan fortsatt bruke de som har vært på markedet før. Nå må man skille litt på forskjellige typer overgangsregler, kanskje. Så 2021 er en overgangsordning for disse AO1, AO2, AO3 operatører. Det er noe annet enn overgangsordning for droner som ikke er C-merket. Mm. Den gjelder litt lengre, så det er frem til 2023. Så 1. januar 2023, da gjelder det en type overgangsordning som tillater droner uten C-merking i de underkategoriene i åpen kategori. Så det er da denne 500 gram-grensen kommer inn for A1. Så frem til 2023 kan man fly med droner som ikke er C-merket under 500 gram i underkategori A1, med droner under 2 kilo i underkategori A2, og med de andre dronene i underkategori A3 opp til 25 kilo. Og etter 1. januar 2023 finnes det også regler for droner som ikke er C-merket, men de er litt mer restriktive. Så da blir det ikke lenger mulig å fly i underkategori A2. Men i underkategori A1 finnes det en klasse, vi har kalt det som legacy-klasse på nettsiden vår. Mm. Så droner under 250 gram vil man fortsatt kunne fly i underkategori A1, og de andre kan man fortsatt fly i underkategori A3 etter 2023. Nettopp. Så det betyr vel egentlig da at man har videreført dette risikobaserte prinsippet, at hvis ikke man da har droner som er merket hen til nytt regelverk, så får man strengere sikkerhetskrav fordi at ikke de oppfyller dagens sikkerhetskrav, rett og slett. Ja. Ja. Ja, så frem til 2023 er det ganske vide regler for droner som ikke er C-merket, siden det er så mange av de, og så blir det litt strengere etter hvert. Ja. Gjelder disse reglene her også for alle droner, så lenge de har en registreringsplikt og har sensor? Ja, det gjelder for alle droner. Ok. Også da, som sagt, den vi viste her, altså leketøy, fordi den har kamera på seg?
Ja. Ja, nettopp. Men betyr det at droner for eksempel da, som ikke har sensor på seg, ikke omfatter disse overgangsreglene? Jo, det faller inn i de samme klassene. Så registreringsplikten gjelder for alle som har kamera eller over 200, veier mer enn 250 gram, uansett om det er noe, en legacy drone eller frem til 2023 på overgangsordning. Ja, så da er det 2 år, men fortsatt mulighet for å kunne bruke det før, men da mer restriktivt i da kategorien A1 og A3 med mer avstandsbegrensning for folkene. Så bra. Du, dette var klart. Nå kjente jeg sånn, skuldrene mine senker seg et par hakk, og jeg tror det er mange som sitter der ute som har en sånn liten skog av droner som de tenker, men de er jo så fine, jeg vil jo ikke... Altså, det blir jo litt sånn veteranbiler for folk i bilbransjen. De vil jo ikke kvitte seg med dette og fra tid ta den ut og lufte de, tror jeg. Og da blir det kanskje litt mer restriksjoner på hvor de skal ha det igjen. Du, og så, Johanna, skal vi se... ja, og vi er jo også kjent med å ha registrert at det har vært litt barnesykdommer på registreringsløsningen flydrone.no. Hvordan har det gått egentlig med den justeringen der? Har det begynt å få på plass etter disse feilmeldingene kom inn? Vi har jo fått mye på plass allerede. Jeg skal ikke love at alt fungerer nå som det skal, men vi har jobbet mye med det, og vi har en oppdatert liste med FAQ for de som fortsatt får opp feilmeldinger, som lurer på hva status er på de forskjellige feilene. Men vi jobber på spreng for å fikse de tingene. Ja, så bra da. Du, har det vært en bra tilbakemelding, og er det mange som har registrert seg i løsningen? Ja, det er mange, men jeg har dessverre akkurat nå ikke de oppdaterte tallene. Nei. Vi får komme tilbake til det senere og høre, og da skal vi også klikke oss gjennom et nettkurs senere. Du, Johanna, vi må videre, og det er jo også spørsmål til regler. Og så er det spørsmål til de som egentlig, skal vi si, driver som modellflyvere. Hva må de gjøre for noe? På modellflyging gjelder enda en overgangsordning. Så også de skal registrere seg akkurat som alle andre. Men modellflyklubbene har et sikkerhetssystem, og det gjelder fortsatt. Frem til et nytt sikkerhetssystem blir godkjent. Så modellflygere skal registrere seg, men ellers gjelder de reglene som akkurat som før. Så de kan fly akkurat som før. De trenger ikke nødvendigvis å ta eksamen hvis de ikke synes det er nyttig uansett. Men de skal registrere seg. Nettopp. Så bra. Du, også så jeg på nett også at det var noen som hadde drevet og vært fremme med, skulle til å si, både saks og bøyfil og alt som var her for å begynne å utfordre vektgrensene, Johanna, på droner. Hvordan er reglene egentlig for droner som tross alt er et luftfartøy i forhold til det å modifisere på standardproduserte ting? Da tenker jeg litt sånn, man skulle gjerne ønske at man sparte 10 gram her, 15 gram der, for å tilpasse det litt i de nye vektgrensene. Er det lov? Kan man gjøre det? Er det noe fasit på det? Nei, det er ikke noe fasit. Egentlig er det jo MTOM-regelverket vi snakker om, så maksimal avgangsvekt. Men problemet er at det ofte ikke er definert for dagens drone. Så frem til da må vi håndtere det litt mer fleksibelt. Så da blir det den aktuelle den faktiske avgangsvekten som vi bruker. Og hvis man da har manipulert dronen til at den passer under en dekkgrense, da er det mulig å gjøre det. Men kunne jeg for eksempel ha tatt... La oss si jeg har en Mavic her, la oss si jeg hadde satt på, denne har jo ikke så veldig mye lys for mørke flyvning og så videre. Hvis jeg skulle, la oss si, fly denne her Belos under 50 meter i dag på RO3-en som en har, men så satt jeg på da lys for å kunne oppfylle kravet til lanterne på kveld, da ville jo denne plutselig vært over 250 gram. Hadde jeg hatt lov da til å bare skjerte litt av plasten foran her og endre på karakteristikken til dette luftfartøyet? Ja, som sagt, det er ikke slik reglene er tenkt, for de snakker om MTOM, maksimal mulig avgangsvekt, og det hadde jo ikke endret seg, fordi man plutselig tar bort litt plast.
Men akkurat nå er det jo ofte ikke definert hva som er MTOM. Og da må vi bare veie dronen og se hvor mye faktisk veier den faktisk. Så det er i prinsipp mulig, men jeg vil ikke anbefale å gjøre det på den måten. Nei, jeg tenker det er kanskje litt andre spørsmål også som kommer inn her i forhold til ansvaret som pilot man har, og kanskje også en forsikring vil stille spørsmål om hvis du har på egen hånd modifisert noe som ikke er tenkt å skulle gjøre, så vil kanskje forsikringsselskapet ha en oppfatning av hva du har gjort. Ja, det kan godt hende. Ja, men det er ikke noe, kanskje hverken du eller meg har fasit på her og nå, men jeg ser at diskusjonen har i hvert fall har avsted kommet på nett i forhold til litt inn tilpassningene. Du, og jeg nevnte også så vidt dette med mørke. Jeg ser også at det er noen som stiller spørsmål på Velos i mørke. Hvor langt strekker det seg? De henviser til at det har vært nevnt 500 meter i andre land, men finnes det noe god fasit på hva vi egentlig definerer som en akseptabel avstand på Velos-flyvning, visual line of sight, Johanna? Vi har ikke satt noen fast grenser som 500 meter eller noe. Ikke ennå i hvert fall. For oss er det virkelig at man må kunne se dronen med det blotte øyet. Ja. Så det må være lys på dronen, at man kan se den i mørket. Ja, og for de som det snakker om her, så er jo den Velos-flyvningen er jo da i tråd med det nye regelverket at man har muligheten til mørkeflyvning, rett og slett. Hvis ikke du har det i RO2, RO3, etter den gamle regelverket også. Du, og så får vi også spørsmål, Johanna, til disse nye høydereglene som er kommet også. Og de er jo litt fascinerende. Jeg vet ikke om du på kort varsel har noen illustrasjon som viser litt hvordan denne her 120-metersregelen faktisk nå slår inn, men den er jo noe som egentlig er veldig god å vise for oss. Hvis du leter etter den, så kan jeg jo nevne litt sånn kort hva vi snakker om for de der som sitter hjemme, men altså med de nye dronereglene så er det jo slik at blant annet Open så har du en maksbegrensning på å kunne fly opp til 120 meter. Men det er jo ikke definert 120 meter lengre over avgangsstedet. Nå er det jo 120 meter over der hvor dronen til enhver tid er. Stemmer ikke det, Johanna? Ja, det er sant. Og det finnes et bilde for eksempel i veiledningsmaterialet til EASA. Jeg skal bare prøve å finne den frem. Ja. Ja, for dette gjør jo at er du på en fjelltur og blant annet finner ut at det er vanvittig gøy å kunne ta et bilde av landskapet rundt uten at du setter deg selv eller dyrelivet i fare og har i tillegg passer på at ikke det er noen hindringer i naturbaseloven, så kan jo dette være fint å bruke. Ja, se her, ja, der kom den opp, ja. Ja, så her ser man det er 120 meter som er avstanden til bakken som gjelder. Ja, ikke sant? Nettopp. Du, forklar litt hva det betyr, Johanna, på dette med den vindmølla. Der står det upon request of the owner of the artificial obstacle. Hva menes ja. Det for noe? Ja, så som man ser her i bildet er det også mulig å fly opp til 15 meter over kunstige hindringer, men da skal man få tillatelse fra den personen. Her er det fortsatt litt åpne spørsmål på hindringer hvor det ikke er helt klart hvordan man skal få tillatelse fra, men for de fleste tilfellene er det jo ganske klart hvis det er et høybygg eller en vindmølle at man kan finne eieren og spørre om tillatelse. Ikke sant? Ja, men det er bra. Du, Johanna, jeg går litt videre, for jeg ser det også vi har et spørsmål som gjelder dette når man flyr over andres eiendom og eventuelt personer som du trenger samtykke fra. Har du noen gode veileder til hvordan dette skal gjøres, eller hvordan man bør gjøre det? Banker man på døra, sender man brev eller SMS, er det noen som spør her? Nei, jeg tror jeg har ikke noen generell veiledning der. Det er jo først og fremst å vise hensyn, sørge for at alle vet hva som foregår og har gitt sitt samtykke, og veldig gjerne skriftlig. Rett og slett. Ja, vi vet jo at mange praktiserer i dag å banke på
og forklare dem hva som skal skje, slik at de er kjent med det. Og har man et kamera som veldig mange dronene har, så forklarer man gjerne også at dekke det huset som man skal ta bilde av, eller de personene, slik at de er kjent med bare egentlig at droner skal operere i dette området også. Sunn fornuft kommer man langt med, men som Morten Raustein har sagt mange ganger, sunn fornuft er jo ikke likt hos alle, så det er kanskje greit å etablere noen kjøreregler på området etter hvert også. Du, jeg lurer på, Johanna, vi har også fått litt grann spørsmål som kommer til oss, og det ser det også har kommet mye på nett, og det er det vi skal avslutte med da, det er dette spørsmålet om droneforsikring, for det var jo også et av de punktene som fra nyttår har kommet inn, og som har opptatt manges fritid på kvelden, og finne ut av hvilke regler gjelder. Skal vi en gang for alle prøve å veilede folk litt grann? Hva var det som endret seg fra nyttår når det kommer til droneforsikring? Ja, tidligere var det jo skille mellom modellfly og droner til Aero 1 og 2 og 3 operatører. Og da var det bare de fra Aero 1 og 2 og 3 operatører som måtte forsikres. Men nå med at dette skille mellom hobby og kommersiell flyging har forsvunnet, har også dette skille mellom modellfly og andre droner forsvunnet. Så nå regnes alt som luftfartøy, og de må forsikres. Så selv hvis du bare flyr til hobby, må dronen forsikres. Nettopp. Og det betyr også droner under 250 gram. Ja. Ja, rett og slett. Så da er det lurt å sjekke, og da må de også finne ut av hvilket selskap som eventuelt har det. Og da er det jo flere ting som en har diskutert før, men det er jo viktig å få skriftlig fra selskapet sitt at den dekker i henhold til EC 785-2004 og minimum 750 000 SDR, som er minimumskravet. Ja. Og skal vi forklare litt også hva egentlig denne forsikringen er ment som? Det er jo en ansvarsforsikring, men kan vi forklare folk litt grann hvorfor dette kravet om forsikring faktisk er der? Ja, som droneflyger kan man jo utløse ulykker med store skader, og da skal ikke du som privatperson måtte stille opp og ha erstatningsplikt. Nei, det kan bli dyrt å være pilot, selv om man ikke gjør ting med forsett, så kan det jo være også ting på teknologisiden som gjør at man kan komme i en sånn en ulykke også. Nå er vi jo heldige, vi har jo i forhold til antall droner og operatører heldigvis få ulykker og hendelser, men vi ser også at det er episoder som gjør at det er gode grunner til å anbefale at folk tar dette med en forsikringsplikt definitivt alvorlig. Så oppfordringen vår er klinkende klar. Registrer deg og ikke være i tvil. Skaff deg forsikring. Det kommer til å være en av de beste og billigste investeringene du har gjort for deg. Johanna, er det noe vi bør avslutte med i dagens sending? Vi har vært innom mye. Det blir jo aldri ferdig. Jeg føler jo alltid at det er noe mer. Nei, vi prøver jo å informere godt på nettsiden. Så hvis du har flere spørsmål, er det virkelig gå inn på nettsiden vår eller send oss en mail. Ta kontakt, så prøver vi å hjelpe deg videre. Ja, det høres bra ut. Og så kan vi jo legge til, Johanna, også at denne sendingen her er jo også tilgjengelig i opptak senere. Del den gjerne med en dronevenn. Og så blir også spørsmålene vi har tatt opp i dag, de blir lagt ut i chatbotten som de finner på nettsiden vår, rett og slett. Og så synes jeg vi skal skryte litt, Johanna, av arbeid og samarbeid vi gjør sammen. Vi gjør jo dette for at folk flest skal bli best mulig kjent med regelverket, og sørge for at de får størst mulig glede av dronene fremover. Jeg tror jo at det nye regelverket vil åpne opp øynene for veldig mange når man etter hvert nå får spredt kunnskap om faktisk hvilke muligheter som ligger i det også. Og så er det noen innkjøringsproblemer både på teknologi, men ikke minst også kunnskapen må opp og frem for at folk også ser hvordan droner kommer til å bli veldig sentrale fremover. Johanna, jeg sier tusen takk for at du deltok, og til de av dere som sitter der hjemme, det er bare en ting å gjøre, det er å ønske dere en riktig god videre onsdag. Takk for at dere deltok på sendingen. Del det med en dronevenn, og så ses vi i neste uke av Dronenytt. Ja, takk. Safe to Fly, en app for alle brukere av droner. Tjenesten er alltid oppdatert og enkel å bruke, slik at du finner all informasjon du trenger på ett sted. Fly sikkert. Alltid.